I denne leksjonen skal vi se på rette linjer eller lineære funksjoner og vekstfart. Vekstfart det er egentlig det samme som stigningstallet til den rette linja eller til grafen. Og vekstfarten eller stigningstallet kan fortelle oss litt om det grafen går ut på. Vi skal se på et eksempel med en gang, tror jeg. Vi har en jente her, Trine, som pleier å springe. Og når hun skal ut på tur, så varmer hun opp 500 meter først og går 500 meter fra hjemmet. Og når hun da kommer til skogen og stien, så begynner hun å løpe med jevn fart. Og så skal jeg vise dere en graf her straks, som viser da hvor langt Trine har løpt etter et visst antall minutter. Og det vi skal gjøre med den grafen her, det er at vi skal finne vekstfarten, og at vi skal finne ut hvilken praktisk tolkning denne vekstfarten har. Grafen ser ut som det her. Skal vi se om jeg får til at dere ser alt sammen her. Uten at det blir for mye krøll. Her, kanskje. Her har vi grafen. Nå har jeg lagt på litt tall og punkter her. Grafen, den har vi her. Den rette streken her. Og den viser hvor langt Trine har kommet. Og hvis vi for eksempel skal se hvor langt Trine har kommet etter en halv time, så kan vi gå opp her på 30 minutter og lese at da har Trine løpt rundt 5 kilometer. Men vi skal finne vekstfarten til grafen. Det er det samme som stigningstallet. Stigningstallet, eller vektfarten, det finner vi ved å finne hvor langt hun har løpt per minutt, rett og slett. Det vil bli vektfarten her. Og da kan vi velge oss to punkter på grafen. Nå har jeg valgt 40 og 80 her på grafen. Og så har jeg skrevet på hvilke y-verdier som da er i tillegg. Når x er 40, så er y 6,9 her. Og når x er 80, så er y 13,3 her. 80 der, og 13,3 der. De to punktene, da trekker vi en loddrett strek her, og en vannrett strek her. Og så har vi der hvor de strekene møtes. Der får vi da x-verdien 80, og y-verdien 6,9. Det vi skal gjøre nå er at vi skal ta lengden av den siden her, lengden av y-siden på en måte, og dele på lengden av x-siden, om vi kan kalle det sånn, i den trekanten her. Det vi gjør da er at vi tar den lengden hun har løpt. Hun har løpt i 40 minutter, fra 40 til 80, ikke sant? Og på den tiden så har hun da sprunget 6,4 kilometer fra her til hit. Og hvis vi da tar 6,4 kilometer og deler på 40 minutter, da finner vi hvor langt hun har sprunget per minutt. Så for å finne vekstfarten, så gjør vi da sånn som det her. 6,4 deler på 40. Da får vi svaret 0,16. Og så er spørsmålet, hvilken praktisk tolkning har det her? Og hvis dere blir bedt om å finne hvilken praktisk tolkning en sånn vekstfart har, så betyr det hva betyr vekstfarten i det tilfellet her. Og i det tilfellet her, så er jo vekstfarten, det har jeg jo allerede sagt, det er kilometer per minutt. Og det må jo bety hvor fort Trine springer. Hun springer 0,16 kilometer i minuttet. Vi skal ta og skrive opp det også. Jeg hadde det her. Sånn. Og så tar vi den opp igjen der. Og den praktiske tolkningen til grafen her, eller til vekstfarten her, det er at den forteller hvor fort Trine løper, altså 0,16 kilometer per minutt. Jeg har jo da også funksjonsuttrykket til den grafen her, som vi skal se på nå. Jeg skal hente opp her.
funksjonsuttrykket til grafen ser sånn ut. Og vi ser at funksjonsuttrykket inneholder det tallet vi nettopp har regnet ut, 0,16. Og da ser dere at vekstfarten er det samme som stigningstallet, for dere husker kanskje at det tallet som står foran x-en, eller t-en i det tilfellet her, da, helt kalles for stigningstall, og forteller oss hvor bratt grafen er. Pluss 0,5, det kommer av at hun gikk 500 meter før hun begynte å løpe, og hun startet 500 meter hjemmefra. Som en oppsummering da, når vi skal finne vekstfart, så må vi velge oss to punkter på grafen. Og så må vi finne ut hvor lang avstanden her er, og hvor lang avstanden her er i forhold til de to punktene vi har valgt. Og så må vi dele de to tallene på hverandre, 6,4 delt på 40 i det tilfellet her da. Og da finner vi vekstfarten. Og den praktiske tolkningen til vekstfarten, det vil da være den benevningen som vi finner på y-aksen og x-aksen, kilometer per minutt i det tilfellet her. Da håper jeg at dere fikk litt ut av dette her i hvert fall. Og så snakker vi mer sammen om det i timen. Lykke til!